Men ditt sötmarke du må vente spent. Vi må fikse den tannen før det for sent. Drikk nå hvert eneste lille grann, så vil denne blandingen fikse alt på en gang. Jeg har mye rart her og his. Og ikke bare ting som fikser det dårlige, men ting som får frem det bra. God helse, godt hår og gode jul. Jeg vedder du kan blande en drink som fikser hva som helst. Det er mange drikker i dette rom, men ingen til det du vil, kjære Appleblom. En magisk drikke gjør deg ikke klar. For et sødmerke er tiden det eneste svar. Greit. Hva holder du på med oppi der? Jeg lager klar en drikke til til en hane og flere som vil. Ser ut som hanen har mistet sitt gal, som gjør morgengry veldig skral. Hei, jeg har sett en planten blomstre i Ponyville. Hva er det? Det er en som vi kaller hjertelengsel. En dash vil få hanen ut av sitt fengsel. Med hjertelengsel starter hans talent å gry, og han kan gi et mektig kikkerkli. Jesus! Hjertelengsel, altså. Men akk, jeg kunne fnyst. Jeg tom for ametyst. Jeg må hente den lilla saken, så drikken får den rette smaken. Ja, gå du, gå du! Jeg er så sulten! Ja, jeg gleder meg til.